Vi så jo dette her I går på finalebordet I 8-game, og vi ser det dessverre igjen I dag, Christian Harstad. Ja, det gjør vi. Sure sjetteplassen. Men det jo egentlig to fantastiske prestasjoner når vi ser på det feltet du møter I begge øvelsene. Ja, absolutt. Så du liksom Norges... Du en av Norges seks beste pokerspillere I to øvelser, og kanskje ja. To av de som henger veldig, veldig høyt hos de som hardcore pokerentusiaster. Eller hva tenker du selv? Du jo en av dem. Ja. Nei, jeg strålende fornøyd med hvordan NM har gått så langt. Jeg skal rett inn I en ny øvelse og main event I morgen, så det har vært en god uke så langt. Ja, så du dropper leitregg på fikselig middag? Nei, det den jeg skal rekke nå. Du skal egentlig bare rett ut av studio ja, ja. Og lett inn på, på fikselig middag? Helt riktig. Det var akkurat sånn jeg kjøpte meg inn her også. Jeg rakk akkurat leitreggen når jeg bøsta 8-gamen. I går? Så nå det rett inn I leitreggen og fiksen. Så ja. Ja. Du startet ganske lite sjødonger sjuveis her. Ja, det var mye action på bordet når det var to bord igjen. Og da røykte de fort etter hverandre, så da ble det litt sånn... Men du hadde en femveis, eller fireveis, så du hadde en femdobling, eller? Du var... Ja, to ganger fra superlite, så jeg kniva meg fast, holdt jeg på å si. Prøvde liksom å vente ut han andre som kanskje potensielt kunne ryke, da. Det blir litt sånn, når payjumps har litt å si, da, så må man bare ha litt is I magen. Ja, for vi snakker jo om et par tusen euro på hvert steg oppover her, sånn, så ja. Det jo penger. Det jo det, det jo det. Men du fikk det på, best på flopp. Ja, du har et offerpar. Ja, jeg har en... Ja, hånda vel... Den grei nok, den situasjonen. Det selvfølgelig... Akkurat nå det bittert at bordet rønner ut sånn som det gjør, men jeg hadde jo masse flaks den siste timen også, så det ser jeg ikke noe på. Ja, Bedell har truffet godformen den siste timen her, ser det ut som. Hvis du skal komme med et hot tips, hvem det som løfter på ballen og tar med seg tøffene hjem på slutten av dagen? Det tror jeg Øystein Stae eller Anders Blank. Ja, det de to mest solide, grundige spillerne, eller? To gode venner og to dyktige pokerspillere. Så det både litt at du håper på de to? Ja, fordi da håper man jo på en som fortjener det, samtidig som det noen man liker godt, da. Ja. Nei, men da skal ikke jeg holde deg tilbake for lenge, Christian, for jeg vet at nå du ivrig på å komme deg på fikslimiten. Tusen takk for at du kom. Ja. Gratulerer med to strålende turneringer. Mm. Og så tar vi en ny prat I morgen etter på finalebordet på ja. Fikslimit. Høres bra ut. Lykke til. Takk, takk skal du ha. Ja, det noen som må ta det sure sjetteplassen, men vi fortsetter jo. Med fikslimit I morgen, og da snakker vi sikkert med Christian Harstad igjen, tenker jeg.